Nei, selv alt sammen, sier jeg. Ja, rublebit. Ha det godt. Hei. Så det ikke der? Bæsjer du i tide og utide? Blod i avføringen? Forstoppelse i magen? Da kan det være du lider av inflammatoriske tarmsykdommer. Kontakt LMF i dag, så har vi tipsene for deg. Ja? Nei! Nei, selv sier jeg! Alt sammen!